Så i dag vi I Kapisa-provinsen, I en liten by på landsbygda. Og her det et nytt prosjekt. Det noe vi kaller for Mini-Continuum of Care Center. Og her jobber det en jordmor. Etter hvert så kommer det også til å komme helsesykepleiere til og andre helsearbeidere. Navnet Nurias. قابل ما استاذ همه چهار قابله که امی جمعی کلینیکه که برای ما از طرف کمیته ناروی بر از یا ایجاد نموده است. Dette har vært åpent I en uke, og allerede to små barn født I dette senteret. I tillegg til at det hjelper kvinner til å ha en trygg fødsel, så bidrar det også til informasjon om seksuell og reproduktiv helse. Og de Ja, her står pappaen til jordmora, som da jobber her. Og for å bygge muren rundt og for å bygge et rom til, så har han solgt ei ku. Og bidratt til hele landsbyen. Her det folk som ledere I landsbyen, støtter opp om dette prosjektet. Fordi det bidrar til å redde liv her ute på landsbygda, blant kvinner, blant små barn. I خدمات ما شامل مراقبت قبل از ولادت است، بعد از ولادت و دیگه جریان ولادت، فامیلی پلانینگ، دیگه مشوره دی می باشه. دیگه هدف ما این است که ما بتانیم در جامعه خود کاهش مرگ میر مادران و نوزادان داشته باشیم. سنتر هر اوپنت فور آله. Det en mye billigere løsning enn det forholdsvis dyre standard helsevesenet I Afghanistan. Så dette et lavkostprosjekt og en pilotstudie. Vi har to her I Kapisa og to allerede I Host. Vi skal drive forskning på det og så etter hvert da se om dette kan utvides til andre provinser og distrikter. Og dere klinik inja kejat kadan yakish bulagaynas و دیگه شام چیز گلدان است که به نام قری ولی خیلی یاد میشه. Etter hvert så kommer også farmasøyter til å komme inn, men dette et sted som drevet av kvinner, det eid av kvinner, og det for kvinner og barn og I landsbyen. Så dette tiltaket helt nytt og unikt for Afghanistan. Og vi håper at dere vil være interessert I å støtte opp, vært med midler slik at vi kan utvide dette til hele den afghanske landsbygda. Særlig I konfliktområder så det behov for at kvinnene kan føde nær der de bor. Så stor takk til pappaen som har bidratt med kua si til å sørge for at vi har dette flotte senteret. Og selvfølgelig takk til UD og Norad for å ha gitt oss litt midler til dette her. Så stor takk. آله بسیار زیاد تشکر میکنم از کمیته ناروی که این زمینه را بر ما مساعد ساختن که ما بتانیم این خدمات را بر مجزای خود اجرا بکنیم یا بر جامعه خود اجرا کنیم.